What's up? Jeg har akkurat kjøpt GoPro-kamera, så tenkte å ta en liten test på det med litt kul musikk og bilkjøring. Let's go for it! Tilbake i studio igjen for å teste ut litt lufttromming på høyt nivå. Jep, da er vi tilbake i studio. Jeg skal teste litt på et program som heter Drømmagog, som er et triggerprogram der vi kan ta opp lyder i mikrofoner og bytte det ut med hva vi vil. Så i dette tilfellet så skal jeg lage et slagverk ut av det jeg har stående her. Så dette er alle lufttromsers drøm. Så da har jeg stortrommet på gulvet her. Så har jeg skarptrommet på denne trommestolen. Så har jeg hi-hat her. Så dere kan egentlig bare spille løst. Ganske tøft, ja! Snakkes!